Da står jeg utenfor bakeriet til bakhuset. Jeg skal nå se brødet mitt funke i gine fiber for første gang. Det er mulig jeg kommer til å gråte litt. Vi får se. Det blir spennende å se hva reaksjonen jeg har. Og så gleder jeg meg veldig. Jeg har aldri vært i et bakeri før. Så fin navn der, da. Så er det ingen som klær disse. Men jeg skal ikke være så sikker på deg. Åh, det lukter så godt her. Det er jo helt i tonen. Der du får ned mesteparten av råvarene. Hjelper det sammen, kjører dem inn, og så får de delt opp i deigbitene i forhold til den vekta det skal være. Inn på hvileskap, da får den roet seg litt ned, før den da kommer på linja der borte, der den blir opprullet og inn på heveskapet. Eller stekt. Hvor mange brød du kan steke samtidig her da? I den ovnen, på den linja, så går det 1350 brød i timen. Så her. Nesten brød på min. Vær så god. Her har du helt nye håndskrift fra hvert for brød. Nå er det avgutning av funkyne fiberbrød. Så da står jeg her, og jeg er klar, så jeg vil ikke gå glipp av det første glimtet av brødet. Hei, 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 det er så god! Der er det! Jeg har ikke hours later. Dette ser tiltalende ut, sunt, saftig. Ja, takk, jeg tar et funky gine fiberbrød. Da er jeg tilbake på Jessheim. Og det som skjer nå, er at Morten skal få se og smake brødet mitt for første gang. Er du klar, Morten? Ja. Hva jeg synes? Ja. Den var jo fin, da. Ja. Litt lekker bisken. Er det et brød du har plukket? Jeg har besøkt det brødet. Ja. Jeg har jo testet det. Selv om du ikke kjente meg? Ja. Okay. Det har funkt bare, den er nytt. Skjær deg i skive. Nå jobber jeg bak huset. Å, Georgina. Jeg har vært med på hele prosessen, Morten. Det er ikke bare noe jeg har satt bildet mitt på. Jeg har vært på prøvesmakinger.
Vi har satt på ulike ingredienser, ulike sammensetninger, ulike mengder, forpakning. Dette brødet har alt. Ja, men brød, det ser jeg at det er sånn på sidene. Ja, jeg bestemte at det skal være sammenbakt, altså mindre skorpe. Så dette er et produkt som jeg har følt fra A til Å, og som jeg er veldig, veldig stolt over. Først å smake bit. Morten er den jeg kjenner som tar størst bit av. Det er deilig. Det er jo mjukt. Det er skikkelig, skikkelig saftig. Det var det? Mm. Og skorpa var litt sånn crunchy. Det er 93% grovt. Mm. Og det er selvfølgelig nøkkelhullsmerka. Det er nydelig.